God morgen! God morgen! I dag blir det en norsk video. Vi skal ha klæssalg i Trondheim. Vi er på vei nå til å rigge opp. Det er en time som åpner det. Nei, er faktisk alt pakket ned? Ja. Vi har så mye greier, det er helt insane. Men hele bilen er full da, så det er kun plass til to i bilen. Ja. Det blir utrolig gøy og bra. Vi håper det kommer mye folk. Litt awkward om det bare møter opp to stykker. Det håper jeg selvfølgelig ikke. Vi krysser fingrene. Og så skal vi også donere en prosentandel av klessalget til alle som rammet av jordskjelvene i Syria og Tyrkia. Hva er raskest nå? Er det her, ja? Ja. Ja, så vi skal prøv å filme litt i løpet av dagen, og det her er litt sånn, vi har veldig lyst til å ha den videoen her uansett generelt til bare et minne, for det er første klassealing vår. Og det er første gangen også sånn, vi har sånn typ, det å poppe opp i tillegg sånn at at vi får møte dere og sånn. Og det er så koselig. Det blir gøy! Ja. Excited. Har du med leppestift? Nei. Å faen. Noen ta med leppestift. Ja, ta med leppestift. Vi var ut. Vi var på byen i går. Jeg angrer hver gang jeg er ferdig ut, fordi jeg er sinnet på meg selv. Fordi det er ikke så gøy som du skal ha til. Nei. Og jeg drikker jo ikke, så jeg er jo fint for min ansikt. Nei, men jeg våkna i panikk i dag. Jeg har skjønt ingenting at klokka var... Jeg trodde at jeg hadde sovet litt for lenge enn det jeg skulle. Er det noe å si? Ja. Vi bor rett ved Lager Elbe, så nå er vi her. Det er hun som er handy. Jeg er bare veldig flink til å stå og se bra ut. The man in the relationship? Ja. Nei. The strong independent woman in the relationship. I am strong and independent myself. Pannekakepause. Nå er det ikke lenge igjen. Halvtime igjen. Vi er klare. Vi kikker jakkelommene. Vi tenkte egentlig å gjøre det, vi er sikre på at vi er vann. Og så nå har jeg funnet noe i alle jakkelommene. Her var typ inders. Den kan vi kanskje bruke. Ja. Okay, now we are at the... Oh yeah, okay. Well, people are talking. Hello. I don't know if you're... Is it me? Yeah, we're standing here. Huh? Is it me? Oh, that's so sick. It's like a bounce trip. Fucking hungover. Hungover or hangover? I'm so hungover. Oh yeah, the touch. Vi skal da kjøpe torte. Yeah. Oh, her. Oi, fint vi da. Fy faen, jeg elsker posen, ja. Skal jeg kjøpe den her? Borte, stå på Beach Week i bakgrunnen. Oi, den var cute. Og så kjøpte jeg den buksa her. Den var også cute. Med stjerne på rumpa? Ja, med stjerne på rumpa. Nei! Forstå, jeg tar fire stjerne. Girl! Hvor er den? Åja, det er stjerne. Boss. This is the boss today. It's the boss. Nei, det var den min. Ida har kalt... Oi, hva er det?
Hun har kalt dibs på Somi. Den var faktisk jævlig fin. Jeg skal ikke lyge. Går du i samme klær som fra i går? Jeg bare spør for en venn. Jeg ser bare sånn bra ut til vanlig. Sofie i sitt naturlige. Ok, vi har en tour. Dorte and Lily et sted. Oi. Her, når du går inn her på Lager 11, så ser du. Hvor mye koster den, Lily? 1006. We ain't got money for that. Så vi flyttet oss over til Ine og Sofie sin. Fornøyd med salget? Veldig fornøyd. Hyggelige folk og hyggelige klær. Hyggelige klær folk. Tre. Tre. Så er det litt sånn saftgummi, så når det går, så kan de ikke det her. Så får du ikke fotsopp. Ja, så er vi jo jævlig. Bare står og kikker på deg selv. Princess. Monster. Det der er så mye vi sagt av deg. Jeg måtte ha pært oss, ja. For å betale til Iden og betale, eller? Nå får jeg masse klipp. Oi, jeg innser nå at jeg er skikkelig dårlig til å... Ja, jeg gjør det, men jeg innser nå at jeg er skikkelig dårlig på... Si hei til vloggen hvis du vil være med. Da er klokka begynner å nærme seg 3:30, og vi har vært her i 3,5 timer. Det er endelig roet seg. Det står det roet seg litt. Og vi har fått solgt masse. Som er så kult og så gøy. Og vi har møtt så mange av dere. Som hadde vært så koselig. Nå er det ikke noe mye klær igjen heller. Men det er... Vi kommer fortsatt til å sitte her i 1,5 timer. Er det? Nei, 2,5 timer. Vel, ja, 2,5 timer faktisk. Men herregud, så gøy. Og når det kom så mye folk, jeg bare... Og det var kø og det. Det er litt målløst nesten. Ja. Sett så stor pris på det, jeg tror dere skjønner. Love! Ja. Da er det nedrykking. Og Rikke kommer. Mamma var kjempeflink. Ja. Så har også mamma og pappa kommet for å hjelpe til. It's a wrap. Vi er ferdig med klesvalg. Nå skal vi spise middag. Det var den jeg tok for meg.